Hei og velkommen til en ny vlogg. I dag tenkte jeg å vlogge dagen. Jeg skal på trening. Jeg skal filme YouTube-video med Odin. Og så skal jeg og Jakob på hytta mi en tur. Så det blir spennende. Ja, bra! Nei, å, ta den da! Marie. Double on feet. Poff da! Yay! Yay! On your feet! Der da! Jeg tipper da, og så drar jeg. Ok, bare gå for det. Skru, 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 skru! Nei. Kom igjen. Fot, skru bak! Ja, men det var egentlig greit. Nå er vi ferdig med treningen for i dag, så nå skal jeg lade opp med banan og iskaffe. For nå er det tid for å filme YouTube-video på Helt OK sin kanal. Er du klar for konkurranse, Jakob? Nei. Hvorfor kan du ikke ta shortsen? Det er jo sånn vi konkurrerer uten shorts. Det er ikke det samme. Ok. Se han da. Konferansieren på sitt beste. Damn, you're rich! Jakob! Karlsen! Jeg merker at jeg legit ble sliten, jeg. Her er skapet mitt. Det er et mess, altså. Sånn. Oh my god! Og så skal jeg liksom ha den her. Sånn, det er kaos. Og det verste er at jeg prøver å rydde sånn litt hver måned. Det er ikke så farlig, da. Men alt det skal vi i hvert fall innom Jakob, så skal vi dusje, og litt sånn før vi stikker til hit, da. Jeg tror det kan bli veldig... Vlogging på gang her. Nå har vi parkert på Kiwi, og så har vi en time på oss. Da har vi fikset oss klare. Du er klar i hvert fall. Skal du ha med cammen? Da må vi bare finne ut hva vi skal til middag, da. Ja. Har du noen forslag? Jeg tenker i dag så tar vi hvitpasta i dag. Helt ikke det. Jo, det er hvitpasta, rødpasta. Med hvit saus og rød saus. I dag er det lørdag. Klokken er 6, og vi tenkte å være på hytta til enten i morgen kveld, eller så drar vi tidlig, tidlig mandag. Og da mener jeg tidlig sånn 6, fordi han har morgentrening. Tenkte å lage litt boller. Da er vi fremme. Da starter vi med å kutte litt løk, du. Men du, jeg kan ikke ha copyright. Yeah! Ok, hva vil jobben din være da, Jakob? Jeg kan være ansvarlig. Pass på at alt går trygt for seg. Du kan selv koke pasta, du, egentlig. Woo! Du kan være HMS-ansvarlig for kokende. That's my favorite job. HMS-ansvarlig for kokende mann. Cooking fucking paste. Vaske pastaen først. Ja. Visste du ikke det? Med sado. Ja, og så har vi dobørste der borte. Nice. Bare prøv. Kjenn om den er svak. Hei, det var svak, eller? Vet du hvordan du kan kjenne det, da? Liten lesson. Kjenne om kniven er skarp. Det er bare å prøve å kutte, da. Nei, det lærte jeg i speideren. Ta den på neglen. Gikk du på speideren? Nei. Ta den på neglen. Den skal egentlig sitte fast. Se, jeg skriner litt, men skraper fortsatt. Ok. Det begynner seriøst allerede. Og jeg kutta bare sånn. Må lukke øya. Ja, Jakob tenkte bare å freestyle oppskriften i dag. Det er vel ikke så vanskelig å lage en Alfredo-saus med litt aioli-konsistens. Hold da på å si ikke konsistens, men aioli-tin...
Tendenser? Nei, hva er det ordet? Tendenser. Tendenser, aiole tendenser. Klarte jeg selvfølgelig å søle Pepsi ved første slurk. Så nå er vi i gang her. Å, den her klikker så. Ja. Her har vi miksa oss, det lukter helt fantastisk nydelig. Steker vår chorizo, så skal vi kutte brokkoli! Skal vi ta opp det? Fy faen, ser så dyr! You know what it looks like? It looks like pasta and broccoli. Vent da, vent da! Ok! Jeg skal ta det på toppen etterpå. Vent da, vent da, en brunett og en blondin. Jeg tror kanskje vi gjør det, så jeg kan... Hvis jeg tar det over selv. Hvis hele jeg blir sånn oljet av chorizo. Jeg tror det er en ikke-vibe, ass. Du har jo ikke smakt på den, da. En god kokk smaker aldri på maten før den er helt ferdig. Kokk, Jakob. Det var veldig god. Ja. Men det var litt salt. Ja, vi hadde ikke mer. Ja, så retten består av dette her, og så skal vi toppe det med chorizo. Og grana padano! Jeg er veldig sulten, så jeg gleder meg ekstremt mye til dette måltidet. Og husk å like, comment, ja. And subscribe. Good morning, people! Planen er egentlig bare å slappe her på hytta, kanskje se på noen maraton på TV-en. Finne kanskje Harry Potter, eller? Så nå tenkte vi bare å lage litt frokost, og så skal vi lage boller i dag. Kanelbolle! Vi skal prøve en ny bolleoppskrift, eller ikke bolleoppskrift, men at de lager bolle, men inni så er det brunt sukker og smør. Så den er bare sånn moist. Vi så det, og vi var sånn, ok, det må vi prøve, det så helt sykt ut. Vi må prøve bare sånn en eller to boller, for det er ikke sikkert det er så godt. Jeg er litt kald på tærne, så jeg har på meg hjemmehekla sukker, som jeg hekla selv. Woohoo, vloggen! Da er det en ny dag her på hytta. Woohoo! Hva vil du spille? Oh my god, det her er jævlig gøy! Hva er det der? Fosball! Åh, det der vil jeg faktisk spille. Ok, ok, ok! Da må jeg gjøre å ikke ha noen sånne her på sin side. Klar, ferdig, gå! Jakob! Nei! Nei! Jakob, stopp! Nei, du skal ikke gjøre det! Nei! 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 Ja! Yes! Yes! Faen, da må jeg lage frokost. Double or nothing. Frokost og lunsj. Ok. Klar, ferdig, gå. Kan ikke ta hendene dine på hver gang jeg gjør det bra? Nei. Nei. Ja. Yes. Ok, en gang til. Triple or nothing. Triple or nothing. Frokost, lunsj og middag. Ok, klar, ferdig, gå. Faen. Så triple or nothing. Bare. Jeg var så nærme. Mistet du litt søtt litt etter dine to vind. Kom an, en gang til. Ok, så the winner is me! Nei, det er meg. Jeg vant første, det er det som telles. Du vant de to første, og jeg vant de fire siste, så... Det er dine ord, ikke mine. Vi har det på tape. Roll the tapes, babe. Tapes, babe. Ok, Jakob, er du klar? Fy faen, Jakob er så dårlig på sitting. Han vinner jo fordi jeg er god til å forklare ting. Skal vi se. Dette er det du redigerer på. Fesen? Ja. Det er det du... Når du har klær, og så er de skittende, så tar du de i. Når man, det er et brett, og så har det hjul, og så kan man gjøre triks på det. Skateboard. Det er oppe i himmelen, maskin. Maskingevær. Ikke et fly, men et... Pilot. Ikke fly, men... Helikopter. What's the key to winning all of this? It's the IQ. The IQ, ja. Oi, det er faktisk jævlig lettest om vi hadde tatt en IQ-test, for jeg tror egentlig jeg var smartere enn deg. Nei. Jo. Det tror ikke jeg. Kommenter i kommentarfeltet om du vil at jeg og Jakob skal ta en IQ-test og sjekke hvem som har høyest IQ.
Og hvem tror du vinner? Eller ikke vinner, men hvem har høyest poeng? For jeg tror jeg. Jeg tror jeg er Mensa, liksom. Er det over 100 og... 20. Ja. Ja, jeg også. Jeg tror jeg tatt det på det. Jeg tror jeg var Mensa. At jeg er Mensa. Ja, vi glemte å kjøpe slash ta med gjær til bollene vi skulle lage. Så da blir det en kjøretur til Sande Storkiosk. Da har vi kommet oss til Storkiosken. Oi, var det fint. We found what we came for, almost. Da har Jakob lagd cookies. Derimot har vi lagd boller. De ser jævlig gode ut, da. Damn, bro! Nå skal vi teste bollen med smør og brunt sukker. Det er bolletype diabetes, ass. Ja, det er det, da. Var ikke så god. Da går turen hjem. Takk for at du så på vloggen, og vi ses i neste.